Du trenger egentlig ingenting for å komme i gang med hjemmetrening, men om du gjør det litt mer spennende, har jeg tre ting som kan være nyttig å ha. Yogamatte er greit å ha til all type trening. Ingenting setter fyr på rumpa som minibands. Og kettlebell når du har lyst til å løfte noe. Men et lite tips er å ikke velge en kettlebell som er så tung at du ikke får den med ut av butikken.